Teltene her som eksploderer av røye. Hun simpelthen brosten. Streimføringen ligger gallen her, hun står til. Og som sånn så ligger teltene høyt nede av båren, så her er det ikke luftværet. Det køler vi. Og på røye er færre sendende. Det ligger sånn at jeg passer her. Og til færre sendende er det gallen. Iver av båren er her iver. Og her. Og høyt iver i sofaen her iver. Og så er det i sofaen. Finnsbund loft her. Vi har en cellaffæren. Og vi er i sofaen. Så kom til å feste i sofaen eisen. Så til høver her kjente han gjennom 5-6 meter her. Jeg halte det, det er det vi må lese. Nei, halte det.